FN mener det ikke er trygt å sende asylsøkere til Russland. Men det gjør Norge. Er det mulig å finne ut hvem som har rett? AUF vil overbevise Støre om å snu ryggen til flere kontroversielle Listhaug-forslag. Det er et spill, de får aldri Arbeiderpartiet med på slikt igjen, sier Fremskrittspartiet Ungdom. Her får vi etter hvert svaret på hvem som hadde rett. Velkommen til Politisk kvarter. I helgen hentet politiet syriske asylsøkere på mottak for å sende dem tilbake til Russland. Statssekretær i Justisdepartementet Marit Berger Røsland fra Høyre, velkommen. Takk for det. Hvordan fungerer asylsystemet i Russland? Det vi har lagt til grunn i vår instruks er at Russland for de fleste tredjelandsborgere vil være et trygt land å sende personer tilbake til. Det vi ser og det vi så i høst var at de som kom til Norge fra Russland over Storskog var personer i så grad som hadde opphold, rett til opphold i Russland, eller de hadde visum til Russland. Altså det er personer som kommer med papirer som viser at de har rett til å oppholde seg i Russland. Og det er spørsmålet vi må stille oss i en tid hvor det er 60 millioner mennesker på flukt. Er det personer med opphold, rett til opphold i Russland? Vi skal bruke vårt mottakssystem, asylapparat, til å hjelpe. Eller skal vi si at for denne gruppen så vil for de fleste det være trygt å reise tilbake til Russland som de har rett til å oppholde seg i. Men hvordan fungerer asylinstituttet i Russland? Vi har lagt til grunn at for de fleste vil Russland være et trygt land å returnere til. Og når vi vurderer vår asylpolitikk, så vurderer vi om selvfølgelig en helhetssituasjon på hvordan situasjonen er i Russland. Det som er spørsmålet er jo om de risikerer fare ved å bli returnert til Russland, og det vurderes konkret i forhold til den enkelte asylsøker som kommer til Storskog, og vi mener den instruksen vi har fastsatt er i tråd med våre internasjonale forpliktelser. Russland har ikke et fungerende asylsystem, sa europasjefen til FNs høykommissær for flyktninger på fredag. Ja, og det som er spørsmålet vi må stille oss, det vi er forpliktet til å stille oss spørsmål, er om risikerer personer å bli forfulgt. Og det er det, på sitt spørsmål, det er kravet vi har etter internasjonale konvensjoner. Men hvordan forklarer du at dere ender på en annen konklusjon enn FN? Altså det som høykommissæren har påpekt er at det er han er bekymret for om vurderingene er gode nok i den konkrete saken. Altså, jeg vil anta at ikke høykommissæren mener at ingen personer kan oppholde seg i Russland fordi det er mangler ved asylsystemet. Det han stiller seg spørsmål om er om Norge gjør grundige nok vurderinger av det gjennom den instruksen vi har fastsatt. Vi mener at den instruksen vi har fastsatt gjør at det er mulig å stille de spørsmålene godt nok. Det som er første utgangspunkt i den instruksen er hva slags oppholdsgrunnlag har personen som kommer i Russland. Har man rett til å oppholde seg i Russland? Da trenger man heller ikke å søke asyl i Russland. Det neste spørsmålet som man skal stille er, hvor kommer den personen fra? Hvilket opprinnelsesland er det den personen kommer fra? Så det som er spørsmålet er, risikerer vi fare ved å returnere en person til Russland? Det er spørsmålet norske myndigheter må stille, og det gjør instruksen. SV-leder Audun Lysbakken, hvordan fungerer asylinstituttet til Russland? Det fungerer elendig, og det vet vi. Og det vi nettopp hørte var et iherdig forsøk på å spre tåke over en kynisk politikk. Regjeringen vet bedre. Den kritikken Norge har fått fra FN er veldig alvorlig, og jeg skulle ønske vi fikk høre en representant for regjeringen som tok den på alvor, i stedet for å bortforklare den. Hvis det er riktig at vi nå sender tilbake syriske flyktninger til Russland, også, sånn som NRK meldte i dag morges, mennesker som bare har vært noen dager i Russland på gjennomreise på flykt, så er det altså noe helt annet enn det statssekretæren gir inntrykk av her, som er altså nærmest det at dette bare skal handle om folk som har bodd i Russland eller vært i Russland i lang tid. Og vi vet fra svarene til regjeringen tidligere at disse regelendringene vil kunne gjelde mennesker som har brukt Russland som flyktrute. Og da må vi minne oss selv på, altså, hva er det som er alvorlig med denne FN-kritikken? Det er jo ikke det at Norge ikke kan tåle å være litt uenig med FN, men det er det at høykommissæren er satt til å vokte over regler som skal sørge for at vi ikke utsetter mennesker for alvorlig fare. I går sa NOAS, Norsk organisasjon for asylsøkere, de frykter at i verste fall kan gå liv tapt på grunn av den politikken Norge fører nå. Jeg har lyst til å spørre statssekretæren om hun kan garantere at mennesker som har flyktet fra Assad i Syria
ikke nå blir sendt av Norge tilbake til Assads venner i Moskva. For hvis de blir det, så skjønner alle at vi ikke har noen garantier for at de ikke også blir sendt tilbake til Syria. Ja. Alle de personene som ble, altså, som inngår i denne aksjonen nå i helgen, her, så vidt jeg har fått opplyst, de har oppholdsgrunnlag i Russland eller multivisum til Russland. Og det var jo den utviklingen vi så i høst, som et bredt politisk flertall i Norge mente var problematisk. Det var at det kommer personer som søker asyl over Storskog, som har hatt rett til opphold i Russland. De har vært i Russland lenge. Det var en stor del av den gruppen. Den andre store delen av den gruppen var land i Asia, som at det kom folk fra Bangladesh, det kom folk fra Nepal, det kom folk uten beskyttelsesgrunnlag som tok opp kapasitet i det norske asylsystemet. Det vi bestemte oss for var at flere må snus raskt, sendes raskt tilbake til Russland. Det var vel også, tror jeg, Lysbakken på et tidspunkt ute og argumentert for at det var viktig at det nå ble tatt grep. Det den instruksen legger opp til er først hva slags oppholdsgrunnlag har en person i Russland. Det vil si at har du rett til opphold i Russland, så trenger du heller ikke å søke asyl i Russland. Det neste spørsmålet er hvilket land kommer vedkommende fra. Og hvis du leser instruksen, så står det ikke i instruksen at det skal legges til grunn at Syria er et trygt land å returnere noen til. Det betyr at i hver enkelt sak så må de som står på grensen, de må se, har denne personen rett til opphold i Russland? Hvis den ikke har det, så er neste spørsmål hvilket land kommer den personen fra. Så hvis du leser instruksen, Lysbakken, så vil du få se at den bekymringen du har, den er tatt høyde for. Fordi Lysbakken. Altså, jeg har lest de svarene vi har fått av regjeringen, og de svarene regjeringen ga i Stortinget. Det er helt og fulgt med på den praksisen som vi har sett etter disse vedtakene. Og da ser det ut til at regjeringen i realiteten har avskaffet... Hvilken praksis er det du viser til? Avskaffet retten til å søke asyl over grensen ved Storskog. Men det må du forklare, Lysbakken, hvis du mener vi har avskaffet retten til å søke asyl. Hva bygger du det på? Du ser på hva som nå kommer av avslag på disse søknadene. På det du selv sa nå, du er ikke i stand til å gi meg den garantien jeg ba om i sted. Og de svarene Anundsen ga i stortingsbehandlingen, som var helt tydelig at dette også vil kunne gjelde mennesker som har brukt Russland som flyktrute. Og det hadde vært mulig å gjøre dette på en annen måte, som for eksempel begrenset dette til mennesker som hadde varig opphold i Russland. Dette diskuterte vi i Stortinget i høst. Regjeringen hadde ikke tid til å utrede dette grundigere. Regjeringen har altså satt oss i en situasjon der vi får kraftig kritikk fra FN. Det er ingen som er uenig i at vi skulle sende raskt tilbake mennesker som åpenbart ikke har grunnlag for beskyttelse i Norge. Det som er FNs bekymring er jo at disse endringene ikke bare begrenser seg til det. Og det som jeg synes er ekstra alvorlig er at det har Stortinget da gjort gjennom en hastebehandling i høst. Vi mangler de utredningene som gjør at vi kan være helt trygge på at du har rett. Fordi dere hadde sånt hastverk, og fordi så mange partier i Stortinget ble grepet av asylpanikk i høst. Det var over 5000 mennesker som kom over grensen fra Russland til Norge i løpet av få uker i høst. Det var i stor grad personer som kom uten et reelt beskyttelsesbehov. Det var derfor vi måtte ta grep for å få denne utviklingen til å snu. Det klarte regjeringen. Det hadde aldri SV klart. SV har stort sett stått og klagd på manglende handlekraft, men ikke kommet med en eneste konkret løsning. Forslag under stortingsbehandlingen som ville løst dette, men ikke skapt kritikken fra FN, fordi vi ville behandlet de asylsøknadene i Norge som handler om mennesker som ikke kan få en trygg behandling i Russland. Det du må svare på følgende. Nå må du svare på følgende. Skal vi virkelig tro på at asylsystemet i Russland kan behandle disse søknadene på en fornuftig måte? Når vi vet at Russland er dømt 1700 ganger i den europeiske menneskerettighetsdomstolen, når din egen regjering har brukt hele denne perioden til å fortelle oss at vi ikke kan stole på russerne i menneskerettighetsspørsmål, og så skal dere plutselig nå ha oss til å tro at Russland er til å stole på. Det er rein opportunisme. Det som er spørsmålet, Lysbakken, er når det er 60 millioner mennesker på flukt i verden, er det personer med rett til å oppholde seg i Russland vi skal bruke det norske asylsystemet, de norske mottaksplassene til å hjelpe, eller skal vi... Men dere gjør jo dette også nå for mennesker som ikke har noen garantier for at de får opphold i Russland. Det er jo som er problemet. Det er kun en løs påstand. Vi er nødt til å avslutte. Dere kan gå ut, sette dere i sofaen, fortsette debatten.